Applikasjonen Snapchat har kommet med en funksjon som heter SnapMap. Denne funksjonen gjør at vi nøyaktig kan se hvor flere av vennene sine lokaliserer seg via Snapchat, og de kan se deg. Vet du hva barna dine driver med på sosiale medier? Jeg burde jo sikkert som mor ha følt mye mer med på dette, og vi har vært på kursing på skolen om nettvett og alt, da tror jeg satt og tenkte på mye annet. Men ja, jeg må snakke litt med henne om det, så det er fint at ja, man kan tenke litt over det, men det er jo noe med det at hun da sier at alle andre er det, eller alle andre gjør det, eller ja. Kan du vise meg hvordan man bruker denne funksjonen SnapMap? SnapMap, så da kan man se liksom trent hvor vennene sine er. Ja. Og jeg ser jo her at du har på spøkelsesmodus. Ja. Hvorfor har du valgt å ha på spøkelsesmodus? Nei, jeg synes vel ikke at det er så gøy at alle skal kunne se hvor jeg er da, til hvilket som helst tid. Synes du denne funksjonen er en bra funksjon? Altså, det kan jo være greit av og til. Da kan du se liksom hvor vennene er da. Men samtidig så tenker jeg at det er litt opp til deg selv hva du tenker da, fordi mange vil jo liksom ikke alltid at alle kan se hvor du er da, fordi det kan være folk som du ikke kjenner så godt som du har på Snapchat, og så kan de fremdeles se hvor du er da. Mm. Så det kan oppstå dumme situasjoner. Hva tenker du egentlig om at alle dine venner kan se hvor du er hele tiden? Jeg synes det bare er helt ok. Helt ok? At de vet akkurat hvor du er? Ja, men det er ikke sånn at det er nyttig å vite hvor jeg er, liksom. Hva synes du om at Snapchat har kommet med en funksjon som viser stedsidentifikasjon? Ja, det har vært en del snakk om den i norske medier, og det går særlig på dette her med stedsidentifikasjon, at folk oppgir hvor de er uten egentlig å være klar over det. Altså, en bruker Snapchat. Og når de beveger seg rundt omkring i byen eller på tettstedet de bor, så kan folk følge med på hvor de beveger seg. Og særlig for barn så kan det være problematisk. Og så har det vært en del diskusjon om det i media, som jeg vil anta at en del er klar over det, men det er sikkert ikke alle som er klar over det, og som kanskje har det på uten at de ønsker det. Får barna dine lov til å bruke denne funksjonen SnapMap? De får lov til det når jeg skal vite hvor de er, eller hvor Kasper er. Men i utgangspunktet, og det er ikke sånn at de har hatt pekefingre, det får de ikke lov til, men de har selv sagt at det er ikke lurt. Så, og det var en diskusjon i media på det når den funksjonen kom opp også, som egentlig vi hadde ved rundt spisebordet. Sånn at de ønsket jo ikke det. Har du sett at vennene dine er sammen på SnapMap uten at du har blitt invitert? Ja, det har jeg nok sett noen ganger. For eksempel to i klassen min som leker sammen veldig ofte og sånne ting. Blir du litt lei deg da? Ja, sånn passer. Ja, jeg har det, men ikke så veldig mange ganger da. Nei, bare noen? Fordi da føler man seg kanskje, hvis man kjeder seg da, så kan man føle seg litt alene. Hva synes du om at denne funksjonen kan få folk til å føle seg ekskludert? Det kan jo være veldig, veldig ugreit. Det spørs jo selvfølgelig hvilken rolle du har i en vennegruppe, og hvilken relasjoner du har. Men hvis du er en som kanskje stadig opplever noen avvisninger, eller på en måte kanskje ikke opplever at man er helt innenfor eller inkludert, så vil jo det selvfølgelig kunne være veldig vondt og vanskelig, og da ekstra uheldig, og noe som gnir det inn, da. Men ja, jeg har stort forbedringspotensial på å sette meg inn i mine barns liv i den virtuelle verden. Det er helt sikkert.